det vi skal fokusere på i dag er litt mobilitet. Så skal vi kjøre to øvelser i subset før vi skal gå til en mer silky variant i utfordring metabolsk kondisjon. Det jeg vil at du skal fokusere ekstra på i dag er teknikk, eksplosivitet og mentalt fokus. Og at du da virker når du blåser litt ekstra underveis, er tøff og klare å fokusere på de riktige tingene. Da er vi klare. Yes. Enda mer eksplosiv i hofta di, så du får med deg kraft og fart både i muskeløpsen og i frigjøringen. Så det er fokus på neste runde. Ok? Kjør på. Og trykk. Yes, og så kjører vi kvarta. Ned. Da er det dags for sirkeltreningsdelen. 5 øvelser, kom til å utfordre mentalt fokus og jobbe med flyt hele veien. Er du klar? Yes. Yes, da kjører vi. Ok, få med hofta di her opp. Ut der. Skyt. Ut fra hofta. Og igjen. Og ned. Og svitt. Og dypt. Tre til bare. Kom an. Og to. Bra, siste også. Kom an.